Det ser for meg ut som om Ole Olsen bare
der. Og har nok drømmen om seier godt dukken her. Haugland, så følger alle, så følger alle.
Da tror jeg vi kan få to bukjørere på første og andre her. Målpassering, og hva gjør vi nå da? Skal vi få en skikkelig avgjøring over langsiden her?